For meg her så står det 22 flasker med 0,75 liters rengjøringsprodukt. Hvor stilig har ikke det vært om vi kunne fått dette inn i en liten pose som ikke var større enn sånt? Og vet du hva? Det har vi fått til. For i en sånn liten pose som dette her, så er det 30 tabletter, og det tilsvarer like mye som det, de flaskene står på siden av meg. Og det er jo utrolig bra både for miljøet, for her er det da altså over 90% mindre plastforbruk, og det er over 70% mindre CO2-avtrykk etter oss med å gå over til sånne type tabletter. For meg her så har vi tre nye utviklede produkter. Vi har et lett alkalisk på 9, vi har et surt produkt på pH 3, og vi har et produkt på 10,5 som heter Catering. Og det fine med disse produktene, det er så enkelt. Vi tar en tablett ut av posen. Den har da rød farge, på samme måte som sanitær skal være. Skruer opp. Tablett oppi. Så skal vi gå og fylle vann på den. Nå har vi fylt den med vann. Så skrur vi på spraytoppen. Så lar vi den stå og godgjøre seg i ca. 10 minutter, så er den klar til bruk. Nå har dette stått i 10 minutter og godgjort seg, så nå er produktet klart til bruk. Spray på. Som dere ser, kommer ut som typisk skum. Det gjør at du slipper disse aerosolene innånding av de. Og da er det bare å tørke av. Så om vi går over til tabletter, så er det rene kinderegget. Du har mindre plastforbruk. Du har mindre CO2-fotavtrykk til deg. Og det kjekkeste av alt, det er faktisk billigere.